Hei, jeg heter Lucien Møller, og jeg skal vise dere I dag hvordan jeg arrangerer I Sibelius. Det vil si hvordan lager man noter for et band eller orkester eller hva det skal være. Ja, det skal jeg vise dere I dag, men hvis dere ikke har jobbet med å lage noter før, så kan dere se først på videoen som vi har laget som dreier seg om basics av Sibelius. Før man begynner å arrangere, så det 3 ting man må tenke på. Det første for hvem skal jeg arrangere? Det et band, eller orkester, eller det kanskje et kor? Så andre ting for hvilket nivå skal jeg arrangere? Det et band med mange som har nettopp begynt med å lære seg et instrument? Eller det flere som allerede ganske flinke? Og det tredje har jeg allerede noe som jeg kan gå ut av, eller ut fra. Så for eksempel har jeg allerede en leadsheet, som en notelinje med akkorder og melodi. Eller kanskje har jeg allerede et arrangement, og jeg må bare endre litt noe. Og det de 3 tingene vi må tenke over. Så jeg har allerede laget en leadsheet, som man kan se her. Det en låt som jeg har laget noen uker siden. Og da har jeg laget melodi og akkorder. Og ja, denne låta som vi skal arrangere I dag. Så, det første vi gjør at vi tar denne leadsheeten og putter det inn I en partitur. Jeg har nå, vanligvis leadsheet her oppe som øverste linje, men jeg har flyttet det ned, fordi nå skal vi først se på rytmeklippet. Det da elpiano, gitar, bass og trommesettet. Så, det første vi kan gjøre at vi hører på sangen, ikke på hele, men kanskje på et vers og et refreng, fordi det det vi skal arrangere. Jeg skal bare kopiere inn noen akkorder og en bass. Nå kan vi høre på den. Og det det vi skal arrangere nå. Så jeg kan slette bassen og pianoet. Fordi det var veldig kjedelig vi har hørt nå. Vi skal gjøre det bedre. Jeg pleier å starte med piano. Det høres mye bedre ut med en gang man har pianoet I arrangementet. Det jeg tenkte å gjøre at piano kan for eksempel spille påslag 1 og 3. Så jeg pleier å skrive bare her noe sånt. En note på slag 1 og på slag 3, og så kopierer jeg det her over hele verset. Og så trykker jeg her på Note Input og trykker på Re-Input Pitches. Og så kan jeg, ved å spille inn med MIDI-keyboardet, kan jeg bare tilpasse alle de notene, slik at det passer til akkordsymbolene. Altså her vi begynner med D-moll 7, så G9. Nå har jeg satt inn alle akkordene. Som dere kanskje har lagt merke til, når jeg har skrevet pianonotene, så har jeg prøvd å unngå basstonen. Det gjør jeg fordi det jo bassen som skal spille basstone, og da kan piano bare slippe å gjøre det, og så får vi litt mer plass I arrangementet. Så nå skal jeg fortsette med bassen. Så rytme kan for eksempel være, jeg tar bare igjen en note, hvilken som helst,
og så noe sånt, kanskje. Yes. Ja, da har vi bassrytmen. Og jeg gjør det samme her også. Jeg bare kopierer det her. Og så kan vi ha denne rytmen over hele versen. Nå gjør vi det samme her en gang til. Vi trykker på Re-input pitches. Og så kan vi spille det på keyboarden vi vil ha. Nå har jeg satt inn hele bassstemmen. Vi kan høre kjapt gjennom de første taktene, slik at vi kan høre hvordan det høres ut. Ja, det var det. Og nå vil jeg fortsette med trommesettet. Man kan skrive trommenoter ved å trykke på panels, og så ideas, og så får du masse forskjellige forslag med drum beats, som man bare kan kopiere inn i trommesettlinjen. Og jeg har allerede laget en ferdig preset, som jeg bare kan kopiere inn her i stemmen. Det kan bare gjenta seg. Jeg valgte en enkel drum beat, fordi vi er jo fortsatt på verset. Og så trenger det ikke å være noe komplisert, så vi kan høre litt på det. Ja, det var det. Og nå er det bare gitar som mangler. Denne rytmen vi har nå har ganske mye vekt på slag 1 og 3. Og det jeg prøver å gjøre nå er at gitaren spiller noe som går mot slag 1 og 3, slik at alle stemmene av rytmegruppa går inn i hverandre. Så da kan vi se litt hva vi får til. Sånn. Her har vi kanskje en rytme som kan funke. Så det jeg har gjort nå er at gitaren spiller 7 og 3. Det vil si, av en D-moll 7-akkord, så er det 7, som er da en C. Og da har vi G, som er 3-eren. Men vi vil ha igjen samme rytme. Eller vi kan kanskje først høre på det, om det funker. Ja, det funker, men kanskje litt frasering. Da har vi det rytme, og det kopierer vi over hele verset igjen. Ok, nå har jeg tilpasset notene, og da er verset ferdig laget, eller i hvert fall rytmegruppa. Så nå kommer det refrenget, som vi selvfølgelig også må arrangere. Vi starter igjen med pianoet. Det jeg gjør her er at pianoet skal egentlig spille det samme, men litt mer siden vi er i refrenget, så der kan vi kjøre litt mer på enn på verset. Så det pianoet kan spille er for eksempel også 4-delsnoter, men på hver slag. Jep, det funker. Og så fortsetter vi igjen med bassen. Det jeg pleier å gjøre er at jeg hører på arrangementet, og hvis jeg ikke vet hva bassen for eksempel kan spille, så bare prøver jeg å synge noe. Det kan jeg prøve, og så kan vi finne på noe. Ja, for
for eksempel noe sånt. Samme greia, re-input pitches, og så begynner vi å skrive inn notene. Nå har jeg kommet på en basslinje som jeg synes er ganske fin. Vi kan høre litt på det. Og så videre. Så nå kommer det trommer. Jeg tenkte, siden vi er i refreng nå, og vi kan kjøre litt mer på, så kan vi bytte til kanskje en vanlig swing beat. Det gitaren kan gjøre er å forsterke snare. Det vil si, gitaren kan spille på 2 og 4. Og ja, da er refrenget egentlig ferdig. Vi kan høre kjapt gjennom. Yes. Så da har vi det. Og da er vi ferdig med å arrangere hele rytmegruppa. Så det som mangler nå er blås. Men det jeg gjør først er at jeg putter lead opp igjen. Da har jeg bare litt mer oversikt når jeg er øverst her. Siden denne låta er en låt som skal spilles instrumentalt, må vi fordele melodien på de instrumentene vi har her. Det vi kan gjøre er at vi markerer hele verset her, og så trykker jeg på filters og notes and chords, slik at jeg bare får tonene. Så kopierer jeg det her og tar det inn her i for eksempel en alt-saxofonstemme. Og refreng kan kanskje spilles av en trompet. Det samme her. Og da har vi fordelt melodien. Men nå har vi fortsatt tomme notelinjer her, og det er ikke noe problem. Altså å arrangere er også å skape plass i arrangementet på en måte. Hvis jeg har 4 stykker som spiller blås, det betyr ikke at alle trenger å spille samtidig. Så det er ikke noe problem å ha litt pause innimellom. Men vi ser her, det finnes noen steder her som er helt tomme. Her, ikke her, fordi her har vi fordelt melodien, men også her er det helt tom. Så, og det skal vi se på nå. For eksempel, her i denne første pausen, da kan vi for eksempel ha en liten fill, som kan spilles av en trompet for eksempel. Altså, når man skal skrive fills, så er det bare å være litt kreativ. Jeg pleier å skrive forskjellige ting til jeg finner noe som jeg liker. Så her fant jeg noe som jeg likte. Det er bare en sånn liten fill som trompeten skal spille. Vi kan høre på det. Ja, og så har jeg skrevet over mute. For de som ikke vet det, det er den ting man putter inn i trompetene, at trompetene får en sånn litt annerledes lyd. Ja, det er bare sånn liten effekt man kan gjøre. Så nå ser vi på neste greie her. Siden det er en ganske stor pause her, kan vi fylle denne her litt mer med kanskje alle blåserne her. Og da gjelder det også bare å finne på noe. Så nå har jeg laget en fill her som vi kan høre på. Ja, det var det. Det her som skjer i denne takta er en såkalt kick, eller kicks. Og da har jeg prøvd å få hele rytmegruppen med. Det vil si,
alle i bandet spiller akkurat denne rytmen. Altså, jeg kan spille det av en gang til. Ja, det er en ganske fin effekt. Så går vi videre til neste pausen. Jeg synes det er ganske fint å komme tilbake til det vi gjorde først her, med trompetene som har da en mute. Vi gjør det samme her også. Men trompeten skal ikke spille akkurat det samme. Det kan gjerne være litt annerledes, siden det er nå allerede andre gangen. Hvis vi bare tar melodien, og så kan trompetene spille det som et ekko. Ja, kanskje det her. Ja, det kan være sånn. Ja, men da er verset ferdig arrangert. I refrenget er det fint hvis alle blåserne kan spille sammen. Det er også et fint bilde på scenen når alle i bandet spiller samtidig. Blåserne kan for eksempel spille på slag 2 og 4 som gitaren. Og det jeg gjør er ikke at jeg skriver noter for altsaks, og så skriver jeg noter til trombona og så antitrombona. Men det jeg gjør er at jeg skriver alt inn i en stemme, og etterpå så fordeler jeg det har jeg skrevet inn i denne stemmen, fordeler jeg til de andre ledige stemmene. Og det jeg gjør er at jeg markerer de tiltakene, og så copy, og så går jeg inn på note input, explode, og så sier jeg, ok, jeg vil fordele det her på 3 forskjellige notelinjer, trykker på ok, og så use existing staves as destination, altsaks, trombone 1 og trombone 2, og så har vi det. Nå har vi fordelt det her på de stemmene. Så nå er det bare å finne på forskjellige rytmer blåserne kan spille, og så må man fordele det etterpå. Da har jeg arrangert alle blåserne, og da kan vi høre på det her, og så kan jeg forklare hva jeg har tenkt på. Yes, det var det. Så vi ser her, det er det vi har arrangert på slag 2, og så er det litt mer med blåserne spiller. Altså man sier her, det her er på en måte kicks, fordi det er bare sånn en tone. Og det her, der de spiller lange toner, det er like toner. Man må være litt forsiktig med like toner, fordi hvis man arrangerer litt for mye av det her, så blir hele arrangementet bare en saus, holdt jeg på å si. En ting som også er viktig er at man har voicings som funker når man arrangerer. Det vil si, de tonene her, de burde ikke være alt for tett ved hverandre. Det er fint hvis de har litt avstand. Refrenget består jo av 2 deler, som egentlig bare gjentar seg. Det er fint å skape litt forskjell mellom de 2 delene, men det blir litt mer interessant. Så det jeg gjør her er at blåsene spiller igjen, bare på slag 2, men på andre gangen så spiller de litt noe annerledes her. Vi kan høre på det her. Men det er også bare å prøve seg litt rundt og finne på noe man liker. Ja, og her til slutt så spiller bare alle blåsene melodien. Og også at jeg har sagt, altså blåserne, de forholder seg alltid til akkordsymbolene. Altså det er helt avgjørende at man har akkordsymbolene her oppe i lead sheet, fordi det er det vi går ut fra. Nå er arrangementet ferdig, men det som mangler er dynamikk, så da er det bare å
å finne på noe slik at det høres bra ut. Ja, der også dynamikken ferdig. Det jeg har gjort bare litt som crescendo og decrescendo, og her hvor det melodi, der har jeg skrevet mezzo forte, og alle andre blåsene, de skal jo ikke komme så mye fram som melodien skal være. Derfor har jeg skrevet mezzo piano her, som litt mindre enn mezzo forte. Og her i verset, hvor vi hadde denne ene fill her, da har jeg skrevet faktisk forte, selv om det ikke melodi, men det på grunn av vi her i en pause, eller da det ikke noe melodi, og så kan gjerne de andre blåsene komme fram. Så til slutt kan vi bare høre gjennom det hele vi har arrangert. Og noen handy tips å bruke en sånn numpad hvis man ikke har det allerede på tastaturen sin. Fordi den her erstatter den keypaden man har her på programmet. Så det vil si, i stedet for å trykke her på de knappene, kan jeg bare trykke her på numpaden. Og så bruker jeg også en keyboard her, eller en litt mindre keyboard som man kan ha her på bordet. Og da slipper jeg å skrive alt inne med tastaturen. Så ja, det var hele arrangementet. Og jeg håper dere ble litt motiverte til å arrangere selv. Dere trenger jo ikke å komponere en egen sang, så dere kan bare bruke en låt som allerede finnes, og da kan dere øve dere på å arrangere. Så det kommer nok til å bruke litt tid på begynnelsen, men man blir raskere og raskere, det kan jeg love dere. Men takk for meg, det var det.